«2012 var et spesielt år. Det skulle ha vært det siste året på jord for menneskeheten, ifølge noen sin tolkning av maya-indianernes kalender. Og dette med dommedagsprofetier, det kommer om igjen og om igjen, og det er én ting felles. Det er sprøyt. Men én spåmann vender vi tilbake til, nemlig Nostradamus. Klarsynte og spådommer er jo noe som er aktuelt den dag i dag, og hvordan det går med min skjebne, det skal vi se på litt senere, men først Nostradamus. Michel de Nostradamus ble født i desember 1503 i den lille byen Saint-Rémy de Provence. Han gikk på universitetet i Avignon og jobbet som apotekar helt frem til han i 1529 begynte på universitetet her i Montpellier. Men her var han bare i noen måneder før han ble utvist fordi han hadde sagt nedsettende om leger og fordi han hadde jobbet som apotekar. Det ble starten på et liv på flyttefot for Nostradamus. Den store utfordringen for medisin på den tiden var pesten, noe Nostradamus jobbet med hele livet. Han fant opp en rosepille som skulle hjelpe, men han mistet både sin første kone og sine første 2 barn til den forferdelige sykdommen. På en reise til Italia bestemte Nostradamus seg for å slutte med medisin og konsentrere seg om det okkulte. Han skrev en almanakk fullt med profetier som ble meget populære, og han forandret navnet sitt fra det franske Nostradam til det mer latinske, og det vi kjenner som i dag, Nostradamus. Profetiene ble samlet i en bok kalt, passende nok, Profetiene. Den består i små dikt på 4 linjer på hvert dikt, som igjen er gruppert i grupper på 100, som igjen kalt centuries. Og hvert dikt er en profeti. Det var mange klarsynte på den tiden, men ingen har hatt så stor påvirkningskraft som Nostradamus. Og hovedgrunnen for det ligger i vagheten i spådommene hans. For når du leser dem, så kan du nesten tolke hva som helst i dem. Hør bare her. From the depths of the west of Europe, a young child will be born of poor people. He who by his tongue will seduce a great troop. His fame will increase towards the realm of the east. Og dette er Nostradamus' spådom for Hitlers vei til makta. Men én ting skal Nostradamus ha. Den 1. juli 1566 fortalte han sin sekretær at når sola stiger i morgen, vil dere ikke finne meg i livet. Og han holdt sine ord, for dagen etterpå fant de han død på sitt værelse. Etter sin død har Nostradamus sine profetier levd i beste velgående, i bøker, på teater og i film. Vår egen Tom Egeland har skrevet boka Nostradamus testamente, der arkeologen Bjørn Beltø må løse en av Nostradamus sine mange koder. Og da var det på tide å finne ut hvordan det går med min skjebne. I'm ready. You will have a girlfriend soon. It's just a short moment. Short moment? Oh, okay. You meet this woman with nice meeting or congress. You can travel also on the sea with her. Okay. Your mother will love also this woman. Okay. That's very important. Very important. No health problem anymore. Oh, okay. You find yin-yang and Okay. it's okay. With the money, so it's also increasing. Oh, good. Okay, you will have a girl. Oh, okay. A girl, so a girl, like little girl is coming. Okay. In past life, you wrote before and were famous. Oh, wow. Okay. Ja, det må jeg si. Det var mye for deg, ja. Barn og... Ja, fikk vi ikke vite hvordan det skulle gå med Sønderland, men håper det går bra. Nei, dette var...